Hallo, jeg heter Hedda Gurholt, jeg 16 år og spiller tennis fordi det gøy og jeg liker å se meg selv bli bedre. Forbildet mitt vel kanskje Federer, fordi han oppfører seg veldig bra på banen og virker som han har veldig kontroll når han spiller. Jeg har veldig mange gode venner I tennismiljøet I Norge og synes det veldig hyggelig å spille turneringer med mange av de som har blitt mine nærmeste venner. Kortsiktig mål vel kanskje å spille flere ITF-er og kanskje Jeg vet ikke, gjør det bra på ITF-touren da. Noen langsiktige mål vel kanskje å spille en Grand Slam.